Må han som er så rik på herlighet, gi ditt indre menneske kraft og styrke ved sin ånd. Må Kristus ved trua bo i ditt hjerte, og du stå rotfesta og grunnfesta i kjærlighet. Må du bli i stand til å fatte bredda, lengda, høgden og dybden. Ja, kjenne Kristi kjærlighet, som overgår all kunnskap. Å Herre, la ditt ord bli min pust. La din puls bli min puls. La din hjertesak bli min. Da er det gledelig å ønske deg velkommen til vårt første program i vår nye serie Bibelpuls. Vi skal trenge inn i Guds ord, og gjennom sang og musikk håper vi å oppmuntre ditt hjerte. Og gjennom historier fra misjon håper vi å inspirere deg til misjon blant verdens minst nådde folkegrupper. Velkommen. Svein Anton Hansen er Norea-pastor, og han vil i dagens tale stille spørsmålet: hvis du eller jeg eller en av vår syke slektning er syk, og vi ber om helbredelse, og så blir vi ikke bønnhørt, er det da fordi ikke vi tror nok? Sykdom, onde ånder, helbredelse, tro og bønn. Jeg tror det ligger mye usikkerhet hos mange av oss kristne når dette med helbredelse og ikke minst onde ånder og tro og kanskje ikke det å bli frisk bringes på banen. I Det nye testamentet så leser vi mange historier der syke blir helbredet, og der Jesus driver ut onde ånder av mennesker. Jesus gjorde mange friske. Undertrykte ble satt i frihet. Og av og til så etterlyste Jesus tro hos disiplene sine. Og i bibelteksten fra Markus kapittel 9, vers 17-29, så møter vi både disipler og en far som sliter med nettopp dette her, å tro. En i flokken svarer: «Meister, jeg er kommet til deg med sønnen min. Han har ei ånd som gjør han stum. Når hun tek tak i han, kaster hun han over ende. Skummet står ut av munnen, og han skjer tenner og blir helt stiv. Jeg ba læresveinene dine drive ut ånda, men de makter det ikke.» Da sa Jesus til deg: «Du vantruende slekt, hvor lenge skal jeg være hos dykk? Hvor lenge skal jeg holde ut med dykk? Kom hit til meg med han.» De førte gutten bort til han, og med det samme ånda fikk se Jesus, reiv og sleit hun i gutten, så han falt til jorda og velte seg med skum om munnen. «Hvor lenge har han hatt det slik?» spurte Jesus. «For han var liten», svarer faren. «Ofte har ånda kastet han både i eld og vatten for å ta livet av han. Men om du kan, så ha medkjensle med oss og hjelp oss.» «Om jeg kan», svarer Jesus. «Alt er mulig for den som tror.» Straks roper faren: «Jeg tror! Hjelp mi vantru!» Da Jesus så folket strømme til, truet han den ureine ånda og sa: «Du stumme og dumme og døve ånd, jeg byr deg, far ut av han og kom aldri mer tilbake.» Da skreik hun høyt, reiv og sleit i han og for ut. Gutten lå livløs, og alle sa at han var død. Men Jesus tok han i handa og hjelpte han opp, og han reiste seg. Da Jesus var kommet i hus og læresveinene var alene med han, spurte de: «Hvorfor kunne ikke vi drive ut den ånda?» Jesus svarer: «Dette slaget kan bare drives ut med bøn og faste.» En mann henvender seg til Jesus. Han starter samtalen med å titulere Jesus som mester. Eller når Matteus gjengir samme historien, så kaller denne mannen Jesus for Herre. Faren til den syke må trolig ha hørt mye positivt om Jesus,
om denne profeten som gjorde godt og som helbredet syke mennesker. Derfor oppsøkte han Jesus, det vil si først så kom han til disiplene til Jesus. Men der var ikke så veldig mye hjelp å få. Faren i fortellingen som vi nettopp har hørt, han har et sykt barn. Sønnen han er stum, besatt av en uren ånd, og han får ristinger når han når denne ånden griper fatt inn, noe som ligner på litt sånn epileptiske anfall. Gutten fråder, han faller ned, og han vrir seg på gulvet. Når Matteus skriver om samme fortellinger, så står det at gutten var månesyk, hva noe enn det måtte være. Faren tok med gutten sin til Jesu disipler, for om mulig dem kunne gjøre han frisk. Og Jesus hadde gitt disiplene myndighet til å be for syke, og også å drive ut onde ånder. Når dere går av sted, så forkynn. Himmelenes rike er kommet nær. Helbred syke, vekk opp døde, rens spedalske, driv ut onde ånder. For intet har dere fått det, og for intet skal dere gi det. Matteus kapittel 10. Men disiplene, de makta altså ikke å gjøre denne gutten frisk. Troa fungerte ikke, for å bruke et uttrykk som av og til vi bruker i vår tid. Troa liksom uteblei, i alle fall resultatet. Hva var det disiplene mangla? Hva gjorde de feil? Eller var det noe de ikke hadde skjønt? Jesus snakker i teksten fra Markus her om en vantro slekt. I samme fortelling hos Matteus så forklarer Jesus mer utførlig overfor disiplene hvorfor de ikke klarte å drive ut den onde ånden. Fordi dere har så lite tro. Sannelig sier jeg dere, om dere har tro som et sennepsfrø, da kan dere si til dette fjellet, flytt deg herfra og dit, og fjellet skal flytte seg. Og ingenting skal være umulig for dere, skriver Matteus. Jesus altså anklager disiplene for lite tro. Og når Jesus anklager noen for lite tro, så er det hans egne. Det er disiplene som får høre det. Dem han hadde forventet mer tro og tillit fra. Jesus virker på en måte litt sånn oppgitt over manglende tro hos sine tilhengere, sine etterfølgere. Og han refser av og til også de jødiske religiøse lederne for mangel på tro. Jesus møter en menneskeslekt som ofte preges av lite tro. Ja, av og til av vantro. Det ligger i alle fall i min, og jeg tror i alle menneskers natur, det å tvile. Vi klarer liksom ikke helt å tro at Gud kan gjøre under. Noe som vi ikke kan forklare med legevitenskap eller andre naturlige forklaringsmodeller. Altså under. Og for ikke å bli skuffet, så sikrer vi oss litt sånn med å la tvilen ligge en litt sånn demper på håpet som er tent. For vi vil jo ikke bli skuffet, og det kan jo være at det ikke skjer noe. Så da er det nok best å tvile litt, da. Så ikke skuffelsen uteblir. Kanskje uten å være klar over det, så lever vi litt etter slagordet. Salig er den som ikke forventer seg noe, for han skal ikke bli skuffet. Vår manglende tro, eller i verste fall vår vantro, viser egentlig vår avmakt. Jesus derimot, han viser sin makt, evne og vilje til å helbrede ved å drive ut den onde ånden som vi la oss om her i Markus 9. Samtidig så finnes det en annen grøft. Som på mange områder i livet så er det gjerne to grøfter på hver sin side av veien. Og det finnes en annen grøft også, og det er at vi gjør troa til en prestasjon. Mange av oss kristne har liksom, vi har prøvd å få til å tro på under og helbredelse. Og med
frimodig tro så har man liksom proklamert at noe skal undre skje. Så prøvde vi liksom å mobilisere det vi hadde av tro for å hjelpe Gud slik at han kunne helbrede. For å vise at vi hadde tro stor nok for at Gud kunne la undre skje. Men kanskje uteble undre. Og så må vi bebreide oss selv, da, vet du, for å ikke ha klart å tro nok. Troa har blitt en prestasjon, noe vi må bevise overfor Gud. Og så blir helbredelse under et sånt trosprosjekt, hvor troa nettopp blir en prestasjon. Alt sto og falt med hvor stor troa var hos den syke, eller vi som sto rundt og ba for den syke. Det tror jeg også er en grøft vi må være klar over. Evangeliet forteller oss og viser oss at tro, det er en gave. Det er en relasjon. Gud gir tro til den som hører på og tror på Guds ord. Troa retter seg mot Jesus Kristus. Tro i kristendom handler ikke om å tro nok, men hvem vi tror på. Hvilken retning troa har. Mot Jesus, en relasjon til han. Vi tror på Jesus, verdens frelser, som også i dag har makt og til å gjøre tegn og under og helbrede. Og som vi la oss fra Matteus, troa trenger jo altså ikke være større enn et sennepsfrø. Sånn som Matteus da skriver. Og da legger vi styrken i troa sin størrelse når det er som et sennepsfrø. Men troas styrke ligger i den spirekraften som ligger i et sennepsfrø. Her i teksten fra Matteus så snakker Jesus om den lille troa som er stor nok til og med å flytte noe så svært og urokkelig som et fjell. Vår oppgave og utfordring er ikke å tro på troa, men å tro på han, Jesus, som har kraft og makt til å gjøre under. Altså, når det gjelder dette med helbredelse og tro, så møter vi altså, som sagt, to ulike grøfter. På den ene siden så er det alltid dem, og det ligger vel kanskje i oss alle, som vil rasjonalisere bort under ved å finne naturlige årsaker som ville ha skjedd likevel. Og på den andre siden så er det grøft at vi kan gjøre det med Guds helbredelse og hans handlinger avhengig av størrelsen og styrken på min tro. Nei, i tro kan vi stole på at Gud kan og vil helbrede når han vil og hvor han vil. Og lar han det være, så har ikke jeg et godt svar på hvorfor han ikke helbreder. Men vi må leve i håpet på at Gud også i dag kan og vil helbrede. I bibelteksten fra Markus 9 så avslutter Jesus med å si at dette slaget kan ikke bli drevet ut uten ved bønn og faste. Bønn og faste. Og her løfter altså Jesus fra muligheten som bønn og faste gir for å oppleve et under. Når faste nevnes, så er ikke for at faste er et eget middel i demonutdrivelse. Nei, jeg tror Jesus snakker om faste for at det er en hjelp til at vi kan konsentrere oss om bønn. Fasten skal være en hjelp til å fokusere enda mer på Gud og hans muligheter. Fysiske goder, ulike midler som kan tilfredsstille oss, mat, sosiale medier, TV og så videre. Ja, det er en fellesmenneskelig erfaring. Det tar så lett tid og oppmerksomhet bort fra et liv med Gud i Bibel og bønn. Det er noen sånne tidstyver som liksom stjæler oppmerksomheten. Også mat. Så Jesus oppfordrer oss til å faste. Kanskje i vår tid så kan det være en faste fra sosiale medier eller andre ting. Det får være opp til hver enkelt. Vi har altså ulike utfordringer hva vi trenger å legge til side for at vi i enda større grad kan fokusere Gud, Guds rike
og leve I forbønn for andre mennesker. Det også noe av denne fasetiden skal hjelpe oss til fram mot påske. En kristen vil alltid kjenne på behovet for å komme nærmere Gud. Vi lengter etter mer tro, leve I bønn og tro til Gud. Ja. Og vi søker et liv hvor vi I enda større grad kan forstå at Gud gjør hverdagsunder midt iblant oss. På en onsdag. Vi trenger ikke å slite oss ut med å prestere og tro. I stedet så skal vi få hvile I at vi har tro stor nok når vi går til Jesus med våre hverdagsproblemer. Våre bønnevner. Også når det sykdom inn I bildet. Det retningen på troen mot Jesus. Den som fort blir opptatt med å få til å tro, ender altså, som jeg har nevnt, at man gjør troen til en prestasjon. På samme måte som faren I bibelteksten, så kan vi også rope ut vår mangel på tro til Jesus, som kan gi oss troen som en gave. Det var jo det vi hørte nettopp her at faren gjorde I bibelteksten. Han ropte ut, «Jeg tror, hjelp min vantro!» «Hjelp min vantro!» Vet du, faren tok feil. Han ropte, «Hjelp min vantro!» Men faren var ikke vantro. For han gikk til Jesus med sin hjelpesløshet. Og da man ikke vantro, han bare trodde han var det. Men han var faktisk en troende. I Guds øyne så var han en troende, for troens vesen jo nettopp å søke hjelp hos Jesus I min hjelpesløshet. Vantroen viser seg når vi tviler på Guds evne og Guds vilje til å helbrede, og I stedet ønsker å være selvhjulpende med det vi sliter med, og ikke ønsker å gå til Gud med det. Jeg har ikke behov for å gå til Gud. Det vantroen. Men faren, han hadde jo behov for å gå til Gud. Han gikk til Jesus. Han hadde lite å tro. Ja, men det var som et sennepsfrø. Det var en spirekraft der. Jeg går av og til, I hvert fall lurt for min del, egen troende tviler, eller egen tvilende troer. Jeg vet ikke hvor grensoppgangen går der, men jeg kjenner på troa, ja. Men jeg kjenner også på tvila. Det lever liksom I meg begge delen. Men jeg går til Jesus med det. Og da det ikke vantro. Da det tro. Så lenge vi går til Jesus med vår usikkerhet, så har troen en retning mot han som kan og vil hjelpe oss. Med større eller mindre hverdagsutfordringer. Helt til slutt. Hvordan helbreder Gud I dag? Hva slags midler bruker Gud for helbredelse? Denne teksten vi har lest, det jo primært en fortelling om åndsbesettelse, og vi må skille mellom å være besatt og det å være syk. Den som besatt inntatt av en ond ånd, men den som syk ikke inntatt av en ond ånd. Som en kristen så har jeg fått den hellige ånd I hjertet, og kan sånn sett ikke bli besatt, for den hellige ånd bor der, som sterkere enn onde åndskrefter. Men jeg kan bli syk som en kristen. Hvordan gjør vi det når noen blir syk? Når tanta mi har blitt dødssyk av kreft, hvordan gjør vi det da? Alle kristne kan be om helbredelse. Vi trenger ikke å unnskylde oss for å be Gud om å helbrede, for det vil Gud veldig gjerne gjøre. Og noen kristne har en ekstra stor frimodighet til å befale ånder bort I Jesu navn. Spesielt folk som har vært på misjonsmarka og møtt der lyset kommer inn I en veldig mørk åndelig situasjon, har møtt noen av disse åndskreftene. Og befalt ånda forsvinne I Jesu navn. Alle kan be. Noen har en større frimodighet til å befale ånda bort, hvis man opplever det. Og så har Gud plassert I menighetene nådegaver. Det står til og med I flertall. Nådegaver til å helbrede. Og så har også Gud gitt I menighetene at noen av de eldste kan salve og be for noen som syke. Og noe som veldig fint når Jakob skriver om det. Det står ikke at de eldste lederne I menigheten skal ringe rundt og sjekke hvem som syk for å reise rundt. Men det står at den syke skal kalle til seg menighetens eldste. Besettelse. Da reagerer noen på Jesu navn.
Jeg har selv opplevd en gang å være i møte med et menneske som jeg var i tvil, dette mennesket besatt? Jeg var veldig opptatt av Satan og en del ting der. Jeg tenkte, jeg skal få sjekke det ut ved å begynne å snakke om Jesu navn til denne unge gutten. Og det var ingen reaksjon. Så da var min konklusjon, dette er nok mer psykisk enn det en åndsbesettelse. Men man møter det gjerne på misjonsmarka, der lyset kommer inn i mørket. Helbredelse, det er noe vi møter i større grad med sykdom i vår hverdag, og kan frimodig be om. Og ikke glem, troa har en retning mot Jesus. Vi tror ikke på troa, men vi tror på han som kan og vil helbrede i Jesu navn. Han tek ikke glansen av livet, den frelsa som kaller på deg. Først då kan for alvor du leve, når han får deg følge på deg. Du hører deg dårende røyste, som lover deg gull, glim og glans. Men ingen legger lys over vegen som Jesus og kjærleiken hans. Han hjelper i brattaste bakker og stør deg når vegen vært smal. Han signa deg sollyset slett og lyser i dødsskyggens stad. Høyt fram til den himmelske strand. Nå døden sin bråtsjø du møter, vil Jesus dra båten i land. Han tek ikke glansen av livet, han der evig høgtid du held. Da har vi tatt deg med inn i Guds ord, og du har fått høres en flott sang som forhåpentligvis har oppmuntret din sjel. Han tek ikke glansen av livet, den Jesus som kaller på deg og på meg. Har du tatt imot han? Har du latt Jesus bli Herre i ditt liv? Det er spørsmålet vi alle må stille oss. Og visste du at det du har hørt her i dag, det er vi heldige som får lov å høre? For rundt omkring på kloden så finnes det over 3 milliarder mennesker som faktisk enda ikke har hørt at Jesus kaller på oss, og han vil oss vel, og han vil gi oss en egen glans over vårt liv. Norea arbeider for nettopp å nå til disse unådde folkeslagene. Og vi spesialiserer oss på å gå inn i de mørkeste områdene av verden, der som vanlige misjonærer ikke slipper til. Der ønsker vi å gå og fortelle at Jesus er Herre. Jesus er sterkest.
fremdeles finnes de. Ja, faktisk er det mer enn 3 milliarder av dem. Mennesker som tilhører folkegrupper som aldri har blitt nådd med evangeliet. De er bak murer som hindrer i å høre evangeliet om Jesus. Grenser av piggtråd, religion, vanskelige liv, fattigdom, ensomhet, frykt, fordommer. Hvordan kan man nå inn med et budskap om det evige håp, der få eller ingen misjonærer kan nå inn? Norea Mediemisjon bruker medier som TV, radio og internett, og når mennesker med det evige livsord. Gjennom våre lokale partnere som kjenner kultur og folk, og som kan tale deres språk, er vi med og sender usynlige bølger av håp bak grensene. Norea når den slitne og redde enken i flyktningeleiren med et budskap om frelse og trøst på TV. Vi sitter sammen med forretningsmannen i Japan i drosja på vei til jobb. Ingen vet at det er et kristent program han lytter på. Vi besøker den forlatte unge kvinna i et fengsel i Etiopia og lar henne høre at hun ikke er glemt av Gud. Vi når den fortvilte barnebruden fra Iran gjennom TV-sendinger og forteller henne at hun er verdifull i Guds øyne. Vi er der for den eneste kristne i en landsby i Usbekistan. Gjennom telefonen får hun lytte til et budskap som styrker og gir frimodighet. Hun er ikke alene. De ensomme kristne kvinner og menn i Nord-Korea må hente fram sin radio fra skjulestedet. Vi er der med bibelundervisning som kan styrke deres tro. Seven kids made me want to read the Bible more and know who Jesus is. В вашей программе одна женщина хотела поверить. Ved din hjelp kan vi nå lenger og gi enda flere mennesker del i det evige livet i Jesus Kristus. Til slutt, ta imot Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren lar sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfter sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.